Kompetanse. Jo, men de 600 lærerne, altså, får de fortsette, eller blir de sparket? Det vet ikke vi i dag, for det skal vi diskutere om det den riktigste prioriteringen. Jo, nei, men nå kan bo... Ja, men du vil altså ikke bekrefte at de 600 lærerne ikke kommer til å få sparken når du sitter med makten. Vi skal jo vurdere skolepolitikken, men vi har sagt... Ja, men det sitter 600 der ute som faktisk lurer på jobben sin. Ja, det sitter mange som kan komme til å lure på jobben sin fremover i norske... Men altså, for det første...